Hello, my name is Nora and I'm the voice of Agent 23, Deadlock. Det jeg tenker mest norsk med Agent 23 at hun så hardbarket. Hun har vært ute en vinternatt før, som gjør at hun har en utholdenhet som rå. Og det veldig typisk norsk å være. Vi er vant til skikkelig harde vintre, og Deadlock har på en måte... Hun har vært igjennom ting og opplevd ting. Det kule med Agent 23 at hun gir seg virkelig aldri. Det Deadlock og jeg har til felles vel at hvis vi vil noe, så setter vi oss et mål, og så går man for det. Til nå har jeg vært veldig heldig og fått vært med på veldig mange spennende ting, i hvert fall innenfor stemmeskuespill. Da jeg ble kontaktet av Riot, skjønte jeg ingenting. Jeg var sånn, dette dritsvært. Hva dette her for noe? Nå sitter jeg her. Focus. They have not won yet. You are unmade. Pull them to their grave. Min favorittreplikk når hun skriker drithøyt og skriker My territory! My rules! Det et spill som folk rundt om i hele verden spiller. Og lillebroren min spiller mye Valorant. Lillebror, Linedo. Nå skal ikke jeg bare plage deg når vi hjemme, men jeg skal plage deg mens du spiller også. Jeg har elsket å spille Deadlock, og jeg håper dere elsker Deadlock dere også. Kos dere masse, vinn, og ha det gøy!